Hei. Da skal jeg fortelle om hvordan prosessen var i uke 3. Da var vi cirka kommet halvveis i på denne eksamenen da. Og første dagen i denne uka, 20.3.2018, da var dagen kommet fram til at vi skulle rett og slett møte opp hos Willoyd, legge frem det vi hadde på hjertet, men det kommer litt tilbake til. Men det vi gjorde først den dagen, det var at vi møttes nok så tidlig, fant oss et klasserom, for så å lese og pugge, og fremføre for hverandre. Så fant vi ut, på vår gruppe så har vi en som er veldig utadvent. Så har vi to da, som henger et litt stykke etter, men vi gjorde så godt vi kunne. Og vi øvde mange, mange ganger. Og ja, så håpte vi da på at vi, ja, som er mål for dette, så ønsker vi å huske teksten utenat, sånn at man ikke står der som noen idioter når man skal legge frem. Det får Will I da. Mens vi sto her og øvde, så hadde vi krav for hverandre, hva man kunne forbedre, hva som var bra. Etter det, vi hadde øvd i noen timer, så dro vi til Mesh, bort forbi Stortinget, hvor vi møtte alle de andre gruppene. Og det var vel en 8-9 grupper den kvelden da, der vi fikk servert alkohol og pizza, mineralvann. Stemningen var veldig god. Og begge de to medgründerne var der. Eller to av de da, var der. Det vi hadde sett for oss, det var at vi skulle snakke på et grupperom der på Mesh da, og at det ikke var for alle grupperne da. Og det fant vi ut ganske tidlig, var at her skal man snakke for alle i plenum. Og sånn var det med den saken. Vi hadde også fått opplyst at muligens skulle panelet bestå av 5 personer, men det bestod av bare 2 da. På grunn av sykdommer, etc. Videre, vi, som sagt, på forhånd så hadde vi sendt inn 2 videoer til Willoyd om nettbutikksvurdering og kjøpsprosessen deres. Og det var veldig mye mangler der, feil og mangler. Vi fortalte i videoen da at her var det mye å gjøre, og store forbedringspotensialer, at vi hadde våre ideer. Så gikk det litt av tid etter vi hadde sendt inn, og de satte ikke så veldig pris på den knallharde kritikken, men de tok det med seg videre. Og når vi var der på Mesh, og skulle legge frem det vi skulle si da, om forbedringspotensial og alt,
så var vi den eneste som ikke leste fra manus. Vi brukte ikke PowerPoint. Vi gikk rett på sak. Mens alle de andre hadde både med seg manus og PowerPoint. Jeg vil si oss tre klarte oss ganske så greit den kvelden. Vi husker stort sett å si det vi skulle si, og legge frem det. Og senere da så snakker vi litt om hvordan Willards fremtid kunne se ut, og hva de kunne ta med seg fra våre tips. Og så neste dag da, uke 3, dag 2. 21.3.2018. Da var vi da først i forelesning. Og det at man faktisk er i forelesning, det er minstekravene for at man er medlem i denne gruppa. Fordi her skal man være på hugget og få med seg alt av både informasjon og det som skjer på skolen via undervisning. Etter forelesningen så gikk vi sammen og snakket litt om hvordan møtet på Mesh var og hvordan planen videre skulle være. Vi jobber separat hver for oss. Vi blant annet så gikk vi luka bort flere skrivefeil i oppgaven som vi hadde gjort det nå for å få litt mindre av det på slutten da. Og så gikk det også mot påskeferie da, sakte men sikkert, som vi ønsket å få et ganske godt forsprang når det kom til påskeferien da. Og i uke 3, dag 3, 22.3.2018, dette var da siste dagen før påskeferien begynte for vår klasse da. Vi hadde en forelesning med gjesteforeleseren Carl Størmer, som har både utdannelser innenfor jazz og økonomi fra USA. Og hans foredrag var svært interessant og spennende. Og alle satt og bare lyttet på han. Det var veldig interessant. Så vi tok med oss en del ifra det foredraget der, at det bare kjører på. Ikke se seg tilbake. Bare gønne på, rett og slett. Og så kom han til påskeferien da. Som da i våre uker regnes som dag 4 i uke 3 til dag 1 i uke 4. Og i påskeferien hadde vi en løpende dialog på Messenger om å holde seg ajour med pensum, blant annet. Jobbe videre med Google Digital Garage. Og rett og slett kjøre på videre med det. Og i påske da, så ble vi enige om at all in da, at vi ønsker å selge parfyme i nettbutikken vår. Ettersom det ikke gikk sånn som vi hadde håpet med Willard. Både meg og en annen på gruppa føler at vi har veldig stor kunnskap om parfyme da. Og i tillegg så har parfyme blitt svært populært med tiden.
Det var därför inom nätstäd som blev vacker och kicks. Och så var vi i fysiska butiker för att göra oss lite mer känt. Vi var också och besökte parfymeformsidor som Base Notes och Fragrantica. Och folk testar ut olika parfymer. Och så skriver de omtal om det. Detta får göra det lättare för brukarna. Ja. Men sällan både mig och Adrian på gruppen var tillhängare av att köra på med parfymer. Så hade vi Per där så var lite mer motsatt ännu och ja, han var inte så väldigt gira. Men som Adrian sa, vi är 2-1. Därför kör vi på med parfymer. Vi har ingen tid att mista. Så där är det bara för Per att inse att då blir det parfymer. Så vi kan inte ligga och dvela mer. Men ja, att vi rätt slett ska bara hänga efter. Så så då, det var då är jag färdig med uke 3. Och så ska vi ta uke 4 sedan.